S-K-O-G. Skog. I dag skal vi snakke om hva skog er, og hva typer skog vi har i Norge. Så hva er skog? For at et område skal kalles for skog, må området ha en viss størrelse, trærne en viss høyde, og det skal ikke være for store avstander mellom trærne. En skog er også så stor at trærne skaper et miljø som er forskjellig fra omgivelsene rundt. En vanlig definisjon på hva skog er at trærne står mindre enn 6 meter fra hverandre, kan bli 5 meter høye, og at de gjensidig påvirker hverandre. Skog er tross alt et levende økosystem som omfatter trærne, undervegetasjonen og annet planteliv, pluss organismer tilknyttet til trær og jordsmonn. Men hva er da et økosystem? Et økosystem er et samfunn av organismer som lever sammen, samt de livløse delene av miljøet. Et økosystem kan være alt fra en vanndråpe, til et hav, til en grotte, et fjell, til hele biosfæren. Et økosystem inneholder alt de arter som omdanner energi, ofte i form av sollys, sammen med materie til næringsstoffer. Skog kan deles inn i ulike kategorier. Man har tropisk og subtropisk skog, man har temperert og boreal skog, videre kan vi dele inn i eviggrønn og sommergrønn løvskog. Vi har mangroveskog, tropisk regnskog, lærbærskog og savanneskog. I Norge så har vi to hovedtyper skog. Det er barskog og løvskog, som også kan deles i kystnære eller østnorske skoger. Vi har også blandingsskoger, som er en kombinasjon av disse to hovedskogtypene. Det som er viktig å huske på er at innenfor disse skogtypene kan det fortsatt være store variasjoner på hvordan de ser ut. En gradskog og en furuskog vil for eksempel være veldig forskjellige, selv om begge er barskoger. Lysforhold, vindpåvirkning, nedbør og jordsmonn vil være forskjellige i de enkelte skoger, og derfor vil artsliv i skogen være forskjellig. I en tett skog vil vegetasjonen være mindre påvirket av vind enn i en skog hvor det er mer glissent mellom trærne. Der det er tette kroner, vil mye av lyset og vannet bli hindret fra å nå ned bakken. Ulike miljøfaktorer i en skog bestemmer også hvilke planter og dyr som kan leve i den. Vi har to forskjellige barskoger i Norge. Det er gran og furu. Og dette er trær med ganske ulike krav til miljø for å kunne vokse. Furuen, den klarer seg godt i tørre områder på grunn av sine grunne røtter. Mens grana, den trenger mer fuktighet og rødt, fordi røttene når lenger ned i bakken. Granskogen er blant annet også tettere enn furuskogen, og det er mindre lys som trenger ned i bakken i en granskog enn i en furuskog. Dette fører også til at det er forskjellige planter som vokser opp i bunnskiktet av skogen. Hvis vi ser i tette granskoger, så ser vi stort sett at det er forskjellige mostyper som vokser frem i bunnskiktet. I en furuskog derimot er artsrikdommen på bakken større på grunn av at det mer lys slipper til. Der finner vi blant annet tyttebær, blåbær og røsling i bunnskiktet av furuskogen. I løvskogen er det i motsetning til barskogen nok lys til at mange forskjellige planter kan vokse fram. Vanlige blomsterplanter i bunnskiktet er f.eks. skogstorknebb og rød jomsorgblomst. I tillegg vokser det ofte mange bregner i bunnskiktet av en løvskog. På grunn av at nettopp lysforholdene kan variere såpass mye gjennom året, finner man derfor blomsterplanter som har spesialisert seg på å blomstre før løvtrærne får blader om våren. Hvitveisen er et eksempel på dette. Den kommer med blader og blomster før løvtrærne skygger for det meste av lyset. Da visner den, og man ser ikke plantene før neste vår. Trærne som vokser i løvskog vil variere av ulike faktorer. Temperaturen i lufta og surhetsgrad og mineralinnhold i jorda er faktorer som kan påvirke hva slags type tretype som vokser frem i en løvskog. Men så litt om skog i Stavanger. Gauseskogen er et fredet naturreservat, og naturreservatet ble fredet i desember i 1984, og det ligger, som navnet sier, på Gausel. Formålet med vernet var for å ta vare på et frodig skogsområde med et rikt fugleliv i et ellers urbant område. Gauseskogen inneholder edelløvskog. Edelløvskogen er en av de rikeste vegetasjonstypene, et stort biologisk mangfold, og har et levested for mange sjeldne og truede dyrearter. Gauseskogen inneholder hovedsakelig tretypen eik, men har også andre tretyper som alm, bjørk, bøk, hassel og lønn. Gauseskogen har en svært rik undervegetasjon, men i de nyere årene har det kommet flere fremmedarter som har blitt spredt gjennom hageavfall. Det er også et rikt fugleliv i Gauseskogen, og Gauseskogen utgjør et viktig hekkeområde for spurvefugl. Og det kunne vi høre når vi besøkte skogen.
Det var sykt mye forskjellig fuglesang. Gauseskogen er også rundt 100 år gammel, og det har blitt gjort en rekke tiltak for å hindre at for eksempel platanlønn overtar for den naturlige vegetasjonen i området. Og vi så at en rekke platanlønn var blitt felt eller ringbarket for å gi en rikere bunnflora.